så Tommy Jensen. Er Tommy Jensen i Karl som stikker? Foran Frank Jevne, og så er Frank Jensen Petter Søbe. Ja, så er Jevne på. Jevne er på med en gang. Og så ruller vi med Karl. Ja, Karl ruller. Det er Jensen som ruller der nede. Jensen går rett i metakletten, så det dunder. Da det Frank Jevne som foran, så det Sønnebø som tar seg en plass opp lenger bak i feltet. Og så det også Petter Sæbø som går i alternativen der nede. Ja, Sæbø er i alternativen. Nå er jo langt oppe der nå. Det kommer seg på en annen bak Frank Jevne. Sønnebø på en trea da. Og vi har Lars Myhre på en fjerde. Men det er Frank Jevne som er i teten. Han har gitt seg i sted altså. Er i teten Frank Jevne da. Og han har Petter Sæbø, han spør der. Sønnebø på trea. Kommer vi begynner av Østby. Skal det forbi den bil som ligger på taket der? Ja, forbi bil til Tommy Jensen og ned i Hemsedalssvingen. Ja, Frank Jevne er nede ut av gangen av Hemsedalssvingen. Altså nå, han går heller ikke nå i alternativsporet. Bare går opp der og trøkker på. Fønnebø går i alternativsporet den gangen der over. Fønnebø som er ute da. Fønnebø må da legge seg inn på en fi, er det ikke? Ja, da bak Lars Myhre da. Det er Berges og Petter Sæbø som holder av plassen. Bak Frank Jevne er en runde igjen på Frank Jevne der nå. Det er Petter Sæbø kommer med Lars Myhre, så er det Fønnebø som har serien. Og det er Lars Myhre da med hans kul her, Fønnebø. Det tok seg akkurat nå forbi der oppe på kulen over. Da er Frank Jevne utgangen av Hemsedalssvingen skal inn i alternativsporet. Nå Frank Jevne går på for full maskin. Og så er det Fønnebø som har gått ut for Sæbø lenge bak der. Men Jevne er ute av alternativet nå. Sæbø holder unna for Fønnebø. Så er det også Myhre som er inn i alternativet. Men han kommer ut av bak Fønnebø. Ja, ingen som kan gjøre noe med gamle Jevne her nå. Det er jo så store send. Det kommer til å gå inn til sin andre hvitseier for dagen. Det er kamp lenger bak. Sæbø på Holgeland-plassen der.